God dag alle sammen. Velkommen til ny dobbeltime i Bitcoin-kurset. Først må jeg faktisk beklage at vi ikke har gjest denne uka. Jeg har gjort flere forsøk på å få tak i gjester, men det har ikke lykkes. Men jeg kan love dere at det blir veget opp senere med gjester som står på lista. Så har jeg også lagt ut et par nye oppgaver på arbeidskravet. Så da bør de inn og sjekke. Nå har jeg ikke sett hvor mange som har kommet i gang med oppgaven. Da skal jeg ta en titt på. Men jeg vil legge ut fortløpende etter kort som vi går gjennom nytt stoff. Så skal jeg prøve å få lagt ut nye oppgaver. Så over til dagens tema. Først var det å skjerm. Og dagens tema er, ja, vi fortsetter med energibruken i bitcoin. Det er et viktig tema, et viktig og omstridt tema, som vi har vært inne på. Og etter vi har sett litt på det, så skal vi se på Ethereum, det nest viktigste av kryptovalutasystemet. Må jeg nettopp få opp chatten her, slik at jeg ser i tilfelle de stiller spørsmål. Det håper jeg gjør det, hvis det er ting som er uklart. Ja, oversikten her over planlagde forelesinger. De sier at miljøaspekt ved proof of work, altså energibruken i bitcoin, der er ikke vi helt ferdige. Også er det hovedtema egentlig Ethereum. Og da er Ethereum white paper en del av pensum. Vi kan snakke litt mer om det. Det er vel første, det ser jeg første delen jeg legger vekt på. Ikke så mye detaljer i Ethereum. Og så kan vi ta en titt på planlagde forelesninger fremover. Altså, dette er gjenstand for forandring, bare si det, men vi skal i alle fall innom det punktet her, og sikkert litt mer. Fra neste gang, altså fra mandag, så begynner vi på pengesystemet. Penger, hva er penger? Det er jo kjempeinteressant. Det er ikke jeg da, jeg håper det gjør det. Og vi kunne egentlig hatt et helt kurs bare med det temaet. Det er utrolig viktig. Det er viktig i bitcoin og kryptosammenheng. Og jeg vil jo påstå at bitcoin skal ha sin del og ære for at dette spørsmålet har kommet opp på nytt etter å nesten være borte i vanlig økonomi og finans. Ja, litt nærmere om dagens økt. Jeg skal bare helt kort se på forgreininger, forks. For det er også en viktig del av blokkjedeteknologi. Har stor innvirkning på blokkjedestyring, altså det vi kan kalle governance med et litt finere engelsk ord. Og, ja, det er et finere ord, men jeg tror governance er kanskje litt mer omfattende enn kun styring, men det er kanskje bare en innbilling. Energibruken i bitcoin, ja. Et lite sidesprang her med Henry Ford og hans forslag om en valuta basert på energi. Det har jo stått i forveksling ut som bitcoin nå. Vi skal se litt på det. Det er jo bare en liten artig historie, egentlig. Litt om konsensusmetoder, for det var viktige ting da som jeg ser jeg ikke har vært inne på, så da skal vi nett ta. Og så er det da Ethereum, som er
hovedtema i dag. Forgreininger, splittinger i blokkjedesystemet. Vi vet at det to typer. Det den mjuke, og det den harde. Soft fork and hard fork, så det heter på engelsk. Og den harde, det når vi innfører nye regler, eller vi utvider eksisterende regler. Det beste eksempelet i bitcoin-sammenheng jo hvis vi prøver å øke den fysiske blokkstørrelsen, noe som ble forsøkt i 2017, da ville det vært en hard fork, altså en hard forgreining. Ikke kompatibel bakover. De som ikke oppgraderte programvaren ville risikere en, bli sett på sidelinja, eller et sidespor kanskje da. Men to, kanskje enda mer alvorlig, vi kunne risikert å få to valuta, to blokkjeder, to valuta, uten at det var planlagt. Nå fikk vi to, vi fikk en hard splitting og to valuta, men det var litt andre grunner, for så vidt. Vi har da den mjuke forgreiningen, soft fork. Så en innstramming av reglene. Og analogien her var jo denne her vegetarrestauranten, som vi ikke skal bruke mer tid på. Men forgreiningen er også viktig å forstå. Det var et bilde her, da, eller illustrasjon av det som skjedde i 2017, 1. august. Etter mange års ganske hard diskusjon om blokkstørrelse og hvorvidt den burde økes for å øke kapasiteten i bitcoin-nettverket, så kulminerte det rundt 1. august. Vi fikk en splittelse. Og Bitcoin Cash ble resultatet av sidesporet, og de som brøt ut, de som gikk inn og forandret programkoden i Bitcoin. Og det vet de alle kan gjøre, så, og vi har mange, mange, mange Bitcoin-avsporinger, for å si det, så kaller det det. Hvis de går inn på CoinMarketCap, søker på Bitcoin, så får de opp i uttall varianter av Bitcoin. Men altså, vi vet jo at det er bare en Bitcoin, en ekte Bitcoin, og det er den som da har programnavnet Bitcoin Core, og nå heter Bitcoin Core. Det oppstår problem på flere måter når du får en hard splitting, og du får da en forgreining som fører til to blokkjeder, to valuta, men med en felles historikk. Her er situasjonen at vi eide en bitcoin på bitcoin-blokkjeden før splittelsen. Og etter 1. august så hadde vi plutselig to bitcoin. Vi hadde en bitcoin på bitcoin core-blokkjeden, og vi hadde en bitcoin på bitcoin cash-blokkjeden. Måten å forstå dette på er at du må tenke deg at du stiller deg på den ene eller den andre blokkjeden, og så ser du bakover. Og hvis du ser bakover fra en av de to posisjonene, så vil du se en bitcoin langt bak i historien. Du vil se den bitcoinen fra begge blokkjeder. Og det som gjør dette litt skummelt, sier at vi må passe ekstra på, det er jo at det er den samme private nøkkelen som kontrollerer den ene bitcoinen. Altså den samme private nøkkelen bruker du enten du skal løse den inn via Bitcoin Core eller via Bitcoin Cash. Og da får vi noe som, det oppstår en situasjon som åpner opp for en av to. En, det kan bli et angrep, altså noen prøver å lure deg. Du har tenkt å løse inn Bitcoin Cash, bare få ut den gevinsten som ligger der. Dette er jo på sett og vis gratis penger. Det er jo det som blir kallet en airdrop, altså et luftslepp på penger. Når en valuta splitter på den måten her, så får du
gratispenger. Altså, det er ikke sikkert du kommer ut i pluss, for det vil jo avhenge av den samlede verdien, altså verdien av Bitcoin Core Bitcoin og Bitcoin Cash Bitcoin. Hvis de til sammen er høyere enn før splittelsen, noe som var tilfelle her, så vil du tjene på den splittelsen. Men du kan være uheldig, enten en blir svindlet når du skal da løse inn den Bitcoin Cash, så kan noen lure deg til å ta Bitcoin Core Bitcoin din når du tror du har solgt Bitcoin Cash. Og du kan også være uheldig selv hvis du gjør den transaksjonen og det ikke er lagt inn noe sperre. Utvikleren kan jo forhindre slike situasjoner ved å legge inn i sperre som gjør at det ikke er mulig å ta feil av Bitcoin. Men i mange tilfeller så blir ikke det gjort, eller i en del tilfeller blir ikke det gjort. Og rådet er da selvsagt, ikke gjør noe. Ikke ta den risikoen det er å prøve å selge den nye valutaen, for du er helt sikker på at du ikke gjør noe feil. Spørsmålet, hva er motivasjonen for slike splittelser? Det er jo så, Håkon sier, ofte er det uenighet i miljøet. Altså, dette er jo et miljø basert på åpen programvare, der hvem som helst kan gjøre endringer i koden etter sin overbevisning. Og med Bitcoin Cash så var det jo en helt klar uenighet i miljøet. Noen ville ha større blokker, hoveddelen ville ikke. Og dette gikk på kapasitet. Og det hovedspørsmålet er jo, hvordan skal Bitcoin skaleres? Altså, hvordan skal Bitcoin forandres for å kunne ta imot flere transaksjoner per sekund? Altså, hvordan skal vi øke kapasiteten? De som argumenterte for store blokker, altså big blockers, så heter det en block size war, de mente at denne skaleringen må skje på selve blokkskjeden. Bitcoin Core og tilhengeren mener at den skaleringen må skje utenfor blokkskjeden. Og svaret til Bitcoin Core er jo selvsagt Lightning Network. Så kan det jo også være andre, helt klart andre motivasjoner. Og tjene raske penger er helt klart en motivasjon også. Når vi ser på alle variantene av Bitcoin, så er det klart at det ikke er kun ideologisk motivasjon. Det er nok et ønske om raske penger også, i mange av dem. Energibruken i Bitcoin. Vi var inne på Cambridge Bitcoin Electricity Consumption Index, CBECI. Så er det den som blir mest brukt i dag for å få et inntrykk av energibruken. Jeg tror kanskje vi var inne på den norske politikken på dette området. Regjeringen Solberg bestemte på slutten av 2018 at kryptorelatert aktivitet, ja, altså, vi snakker da i hovedsak så å si utelukkende om bitcoin-graving, så la oss kalle det det er. Bitcoin-graving, selv om forslaget vil også ha omfattet andre kryptoaktiviteter, men bitcoin-graving skulle ikke nytte godt av redusert elavgift, og den er i øyeblikket på 0,546 øre, mens elavgiften så jeg og du, alle andre betaler som forbrukere, den er 16,69 øre. Og grunnen til, det er ingen som helt vet hvorfor dette forslaget kom opp. Det hadde sammenheng med at regjeringen ble utvidet med Kristelig Folkeparti også, men ingen av partiene vil ta på en måte skuldig eller ære alt dette så for dette forslaget. Så kanskje det mest sannsynlige er at det er embedsverket som har snikret inn i forbindelse med den nye regjeringskonstellasjonen. Dette vet vi ikke. I alle fall så ble det forslag om dette
aktiviteten i Norge på dette området, altså alle nye investeringer, de stoppet opp over natten. En del aktivitet ble stoppet i påvente av at elavgiften skulle gå opp. Og så var det en høringsrunde i 2019, da det var stort sett bare negative kritiske kommentarer til forslaget. Til slutt så ble forslaget trekt i forbindelse med revidert nasjonalbudsjett i fjor, altså 2020. Så kom spørsmålet opp at nå i valgkampen, jeg vet ikke om de la merke til det, men de rødgrønne var ivrige etter å gjeninnføre forslaget om at bitcoin-graving, altså kryptorelatert energibruk, skal ha full elavgift. Så får vi se hva resultatet blir. Jeg har lagt opp Kjell Inge Røkkes brev til Aker-aksjonærene som en del av pensum. Og det har jeg gjort fordi det er relevant i energidiskusjonen. Men det er også et dokument som gir en, etter mitt syn, fin, god innføring i bitcoin. Tenkningen rundt bitcoin, og særlig da fra en person som tidligere har vært ganske kritisk til bitcoin, og da har endret oppfatning. Det er interessant å se hva er det som har gjort at han da har endret oppfatning. Aktiviteten til Aker skjer da gjennom selskapet CT. De skal drive med blant annet bitcoin-graving, de skal drive an bitcoin-orientert utvikling også. Og de skal holde på bitcoin, altså de skal bruke bitcoin i bitcoin-aktiviteten sin. Jeg tror en kort oppsummering av hele brevet, som er ganske langt da, 23 sider tror jeg, det er jo å snu utfordringer til muligheter. Det er da så vidt brevet handler om. Utfordringene blir erkjent, men Røkke og Aker mener at de kan snues til muligheter. I brevet så trekker de opp tre framtidsscenarioer for bitcoin. En er at det er en spekulativ boble. Det er mange som påstår det. Og at bitcoin vil være verdiløs om noen år. Det er bare snakk om tid, så vil dette... Altså så vil den bobla sprikke, og bitcoin blir verdiløst. Det andre scenarioet de diskuterer er at bitcoin er et digitalt knapt objekt, som kan erstatte gull som middel for verdioppbevaring. Og det tredje og for så vidt mest omfattende scenarioet er at bitcoin blir en monetær arkitektur. Jeg ville kanskje sagt en infrastruktur, men det er også en monetær arkitektur som blir et fundament for tillit og verifisering av mange typer transaksjoner. Og så diskuterer de da energibruken og energiutfordringen i lys av de tre scenarioene. Og den første scenario som mange og mange rådende økonomer holder på, hvis den slår til, så trenger vi ikke bekymre oss over dette. Sånn? Det blir jo... Hvis verdien av bitcoin går mot null, så går energibruken mot null også. Problem solved, som det heter. Hvis bitcoin erstatter noe av dagens gullproduksjon, så vil klimautslippet trolig bli redusert. Det er i alle fall det de argumenterer med i brevet. Akkurat her er kanskje ikke da brevet... Altså, hvis dette var et vitenskapelig produkt, så ville nok kritikerne ha pekt på at dette er ikke godt nok diskutert og substansiert. Er det sikkert at en vekst i bitcoin vil erstatte guldproduksjon? Det er ingen overbevisende sammenheng da, så ja, litt svak argumentasjon der. Det siste er da at hvis bitcoin
bli en monetær arkitektur eller en infrastruktur, så har vi grunn til å tro at nytteverdien er så stor at han forsvarer energibruken. Og det er jo for så vidt en rimelig påstand. Igjen, den er også vanskelig å dokumentere. Sant? Det er jo, dette er jo scenario. Det er kanskje de andre påstandene som er den mest problematiske, fordi det er lett å tenke seg at Bitcoin växer i framtiden, men att dagens guldproduktion inte avdekar den grund. Det är många grunder till att den utvecklingen också kan ske. Och guld, utvinning av guld är, så vi kanske vet, att skyldig mer klima- och miljöbelastande än Bitcoin. För det första så är energibruken mycket högre än i Bitcoin. Nu har ju guld en samlad värde så överstiger Bitcoin, så det är så vitt rimligt. Men i tillägg till energibruken så är det ju stora miljöbelastningar med utsläpp och ganska skadliga, måste skadliga produkter. Det är mycket så inte bra med dagens guldutvinning. Utan att vi har sett en storm och påstander om att det där måste ta slut. Så ja. Så snackar jag om att vi ser ofta att Bitcoin blir sammanlignad med en ordinär banktransaktion eller Visa-transaktion. Och vi ser dessvärre ofta många uträkningar så då ska visa hur mycket en Bitcoin-transaktion belastar. Hur mycket energi en Bitcoin kräver. Men detta blir felaktig sammanligning. Bitcoin blir mer och mer ett uppgiftssystem. Det är det för så vidt och idag, och det blir det i större grad framöver. Därmed så må du sammanligna med centralbankaren sitt uppgiftssystem, inte med enkeltransaktioner som sker i ordinära banker eller med Visa. Bitcoin-gravingen är svärt mobil. Den kan flyttas till platser där energin är strandad, alltså där energin inte har andra bruksområden, bruksmåter. Och det är ju för så vidt en variant av att Bitcoin blir och kallad buyer of last resort. Alltså Bitcoin köp upp den energin så inte andra kan eller vill benytta. Och Bitcoin-graving kan fungera så lastreglering i energinätet. Och det gör med stil begynnande tendenser till det. Bitcoin-aktörerna, gravaktörerna, köper energin och det avskott. Och så har en avtal med kraftproducenten att de stänger, de stoppar aktiviteten när det är hög belastning i nätet. Så det har en sån dynamisk energibruk. Så då hjälper kraftproducenten till att egentligen flata ut. De ökar produktionen när det är lite efterspörsel ellers. Och Bitcoin-gravaren stoppar produktionen när det är hög efterspörsel ellers i nätet. Detta buyer of last resort, de har gärna hört om lender of last resort, så då är det som blir sagt om centralbanken, så då är det som att komma till stöttande visst det är stora kriser. Så det är akkurat det utsagna är att hämta ifrån den centralbankmetaforen om man vill. Så var det lite artigt tillägg här. Henry Ford, han föreslog för nästan nöjaktigt 100 år sedan att en valuta kunde knytas till energi. Det var ju en del av ett större plan han hade. Han ville överta ett stort kraftverk, vattenkraftverk.
brukt for krigsforsyninger under siste verdenskrig, var det vel? Nei, det måtte være første, ja, selvsagt første verdenskrig, så forslaget kom i 2021. Ja, det ble brukt under første verdenskrig, men helt på slutten, det åpnet vel, jeg vet ikke om det åpnet etter krigen var slutt, i alle fall så ble det ikke interesse for å bruke energien. Men Henry Ford, han så for seg at han kunne bruke denne til å bygge opp etter hans syn et idealsamfunn. Han skulle bygge en by i Muscle Shoals, det var plass i Alabama, nede av kraftverket. Og han hadde en utopisk idé om at her skulle jordbruk og industri gå hånd i hånd. Minner litt om andre utopiske lignende ideer. For eksempel Marx sitt idealsamfunn var ikke langt ifra de samme ideene. Kraftverket var The Wilson Dam, og han samarbeidde med Thomas Edison, som han faktisk hadde jobbet for tidligere da. Forslaget var til slutt blokkert politisk, så det ble aldri noe. Henry Ford var jo da kanskje på toppen av makt i seg etter suksessen med T-Forden. Han var en ganske omstridd person. Sterkt antisemittisk. Det politiske oppfatninger så var mildt sagt ikke bra, men han hadde også interessante ideer på tross av det. Ja, det var jo bare et sidespor her. Litt om konsensusmetoder som vi ikke tok tak i, eller som jeg ikke tok tak i sist vi gikk gjennom det. Jeg visste ikke den tabellen her, der tre ulike konsensusmetoder blir sammenlignet. Det er proof of work, som vi kjenner fra Bitcoin og dagens Ethereum. Så det er proof of stake, så er metoden Ethereum vil gå over til i versjon 2.0. Og så er det den metoden som heter Practical Byzantine Fault Tolerance. Så en vanlig metode innenfor kontrollerte miljø, kontrollerte blokkjeder. Det er proof of stake vi skal se på her, opp mot proof of work. Og utfordringer med proof of stake, og noe av det som har gjort at planaden for Ethereum, de har jo ligget der helt siden Ethereum startet. White paper i 2014, servicesystemet i 2015. Og det har vært utsett, fordi dette er vanskelig. Og noen av utfordringene er knyttet til at proof of stake er et internt selvrefererende system. Og ikke slik som proof of work refererer til noe utenfor seg selv. Et uavhengig korrektiv, om en vil. Den selvrefereringen og det interne baserte systemet, da skaper en del utfordringer og et problem. Et av de første som kommer opp, det er jo det som blir kallet nothing at stake, og det er at det koster omtrent ingenting å satse på to greiner i tilfelle du får en hard splitting, i tilfelle du får en uønsket hardsplitting. Altså hvis vi tenker oss tilbake til den figuren som jeg viste med Bitcoin Core og Bitcoin Cash. Hvis Bitcoin, altså i det tilfellet, begge de to blokkjeden baserte seg på samme proof of work metode, Bitcoin Cash bruker også samme hash metode SHA-256. Så Bitcoin Core, de er helt like på det området. Graveraden, de måtte bestemme seg etter 1. august. Skulle de bruke ressursene på Bitcoin Core, eller skulle de bruke det på Bitcoin Cash? Noen av de var ideologiske og valgte siden uten å rekne noe på det. Andre, mange, de rekna på lønnsomheten i de to systemene. I enda vi da til slutt,
på Bitcoin Core. Men de kunne jo òg ha da valgt å bruke ressurser på på Bitcoin Cash. Og de gjorde jo i en viss grad gjorde de det, men i mindre, mye mindre grad da. Poenget her er graverne måtte velge. De kunne ikke satse på begge kjeder med samme styrke. Fordi da ville jo, hvis skulle de brukt like mye krefter på Bitcoin Cash, så måtte de jo ha brukt mye mer energi, kjøpt mer utstyr. Ja, de skjønner poenget. Mens i Proof of Stake ville ikke det koste noe å forfølge begge, eller satse på begge kjeder. Det en utfordring. Nå har jo Ethereum meint at de har en løsning på akkurat det problemet. Jeg vet ikke hvor det går ut på, men de mener at det ikke lenger noe problem. Et annet problem som har litt sammenheng med det er jo hva den gyldige blokkjeden? De vet at splittelser oppstår. Motiverte eller umotiverte. Og nye brukere som kommer inn, de må finne ut hva den gyldige kjeden. I Proof of Work er det også enkelt. For der ser du bare på samla vanskegrad fra tidenes morgen. Og så kan du kjapt regne ut hva den gyldige kjeden, hvis du ser flere kjeder. I Proof of Stake er det annerledes. Der er det ingen enkel måte å finne ut hva den gyldige kjeden. Altså, det vil si, det ingen enkel måte å gjøre det uten at du på en eller annen måte må inn med noen sentraliserende metoder. Dette et stort problem. Til slutt så har vi et problem som kan kalles de rike blir rikere. Altså, i Proof of Stake så et depositumsystem. Du setter til sides en viss del av beholdningen din i den aktuelle kryptovalutaen. I Ethereum 2.0 så må du ha minst 32 ether for å kunne delta i den Proof of Stake operasjonen. Da setter du til sides en del av beholdningen din for å få lov til å verifisere og lagre nye blokker. Og så det belønning og straff, pisk og gulrot bak hovedinsentiv da. Du får belønning hvis du oppfører deg fint. Du får straff hvis du prøver å lure systemet. Men problemet her at det de som eier mest, som får størst innflytelse. Og til mer de eier, til mer får de jo, altså de rike blir rikere. Så har vi noe som heter delegated proof of stake. Og det i stedet for at alle kan delta i dette, med begrensningen med at du må ha en minimum av beholdning, så blir det peka ut i grupper og aktører som står for selve proof of stake. Altså, det er ikke alle som får delta, det er grupper som får delta. De blir peka ut av det etter ulike regler, men av aktørene i nettverket. Da faren stor for at du får kartelldanning. Altså, noen av de som er peka ut, de slår seg sammen, og så opptrer de så i grupper innenfor den delegated proof of stake. Dette har vi sett i flere av de systemene som bruker delegated proof of stake. Et helt reelt problem. Problemet ikke like stort i en ren proof of stake, men vi har ingen system per i dag som bruker ren proof of stake. Ethereum 2.0 blir den første reelle tjenesten. Det var konsensusmetoder og en presisering av utfordringene for de som da vil bruke andre metoder enn proof of work. Og proof of work, den kjenner vi godt. Vi vet at utfordringen der jo
energispørsmålet, altså bruken av til dels store mengder energi. Men sikkerheten og funksjonsmåten er ikke oppe til diskusjon. Den fungerer akkurat så tenkt, og har gjort det i bitcoin i 12 år. Mer enn 12 år. Slik at det er en gjennomprøvd metode som har vist seg effektiv. Det var altså en del repetisjon da, og så er vi over på det som er dagens hovedtema, og det er Ethereum. Jeg kaller jo kurset Bitcoin, blockchain-teknologi og den digitale økonomien. Fra første stund så var jeg også klar på at dette er et Bitcoin-kurs. Det er Bitcoin som er det sentrale. Og det er flere grunner til at jeg valgte å gjøre det. Det ene er jo selvsagt at Bitcoin var den originale, den første, den som lanserte kryptovaluta og blockchain-teknologi. Det andre er at det er den suverent største, viktigste kryptovalutaen, viktigste systemet. Og det tredje vil si at Bitcoin er på sett og vis gullstandarden, så de andre i varierende grad prøver å nå opp til. Når det er sagt, så vil jeg si at alle de, det er jo mange som da har, mener de skal lage, eller har laget, vil forbedre Bitcoin. Så langt ser det ingen som har klart det, vil jeg påstå. Men dette kan vi jo gjerne diskutere. Men det er jo bakgrunnen for at det er viktig for meg at kurset inneholder Bitcoin i titelen. Når det er sagt, så kommer ikke vi bort til at Ethereum er et viktig system. Så har fått stor utbredelse. Det representerer et alternativ til Bitcoin på mange måter. De er ikke nødvendigvis konkurrenter, selv om til dels er det en viss, det er jo en del konkurranse mulig, og det er ikke tvil om det, men jeg mener jo også at de kan utfylle hverandre, fordi de er ulike på mange måter, som vi skal se. Ethereum ble beskrevet først og fremst i det som heter Ethereum White Paper, så er en del av pensum, og det er Vitalik Buterin, russisk-kanadisk fyr, som vi ser bildet av her. Og det er ikke konfirmasjonsbildet, han ser faktisk så, han ser så ung ut, han er jo relativt ung også da. Og når han la frem dette, så var han vel ikke mer enn en, jeg vet ikke, 19-20 år. Så er en smart fyr, ingen tvil om det. White paper, altså hoveddokumentet, heter Ethereum, a next generation smart contract and decentralized application platform. Og titelen rommer jo da egentlig det viktigste i Ethereum. Det er smarte kontrakter, og det er en plattform for desentrale applikasjoner. Altså i miljøet og ellers blir kallet DApps eller DApps. Stor D, stor A. Ja. Dette er det sentrale i Ethereum. Vitalik Buterin, han var sentral i Bitcoin ja, i perioden 2012-13. Han skrev blant annet at han var med og startet Bitcoin Magazine. Så jeg vil anbefale dere å gå inn og sjekke både nettressurs og podcast. Det er viktig kilder for informasjon om Bitcoin. Han skrev en god del i Bitcoin Magazine. Og så ble han til slutt frustrert over det han tykte var
manglende framdrift i systemet. Så det gikk så sent, og det var slik motstand mot nye ting og nye muligheter som han gjerne skulle ha sett. Og han fikk jo ikke gjennomslag i bitcoin for ideene sine, så da tenkte han at ok, nå får jeg lage mitt eget system da. Og Ethereum er jo ikke en kopi av bitcoin, slik mange andre kryptovaluta er. Ethereum er helt klart inspirert av bitcoin. Altså, jeg tror vi kan si ganske trygt at uten bitcoin så hadde det heller ikke vært noe Ethereum. Om vi noen gang får svar på det, så tror jeg det stemmer. Vitalik han var ikke alene om Ethereum White Paper, og det var vel ja, og flere som bidro, særlig Gavin Wood, engelsk utvikler, i person. Så da hadde særlig, som var særlig god på de tekniske tingene, mer enn Vitalik. De to var sentrale i utarbeidingen av Ethereum White Paper. Og så ble Ethereum blockchain startet i 2015. Jeg ser jeg har skrevet 30. juni. Litt usikker på om det juni eller juli. Mulig er det juli. Nå skal jeg ta og sjekke til neste time, men uten at det var så mye å si da. Systemet startet i alle fall, altså Ethereum ble sett i drift, sett i gang i 2015. Og den igangsettingen, den skal vi jo se på, for den er også interessant i, på flere måter. Vi må se på forskjellene på Bitcoin og Ethereum. Bitcoin White Paper har vi gått grundig til å gjøre nå. 8 sider pluss referanser. Et dokument som er hogget i stein. Set in stone. Altså, det er ikke forandret et komma eller punktum i det dokumentet. Det er, blir vel behandlet nesten så helligt i bitcoin-miljøet. Kan man si mange ting om det da. Kontrasten her er Ethereum White Paper, 36 sider. Vi ser at det her er inflatert. Publisert sin redigerbar wiki. Altså, egentlig kan hvem som helst gå inn og endre. Nå skal jo endringen godkjennes da. Men dette dokumentet er forandret opp til flere ganger. Alt her ser vi en forskjell i filosofi og holdning. Og ja, vi finner dette atte i for så vidt. Overalt i disse to systemene, de skiller seg fundamentalt fra hverandre. Bitcoin skal være en infrastruktur for best mulig penger, pengesystemet. Og utviklingsfilosofien kan sies å være move slow, don't break things. Altså forsiktighet, ikke gjør ting som bryter kompatibilitet. Og sikkerhet og ikke minst desentralitet går føre absolutt alt. Og filosofien materialiserer seg med at en for alt i verden prøver å unngå harde splittinger, altså hard forks. Og så langt så har en i hovedsystemet unngått da, bortsett fra en par uheld. Så ikke har vært da, den har vært snakk om å måtte rette feil i programvaren. Bortsett fra den har ikke Bitcoin-hovedsystemet hatt noen harde forregninger. Da rekner jeg ikke disse utbryterne som ikke har skjedd stadig vekk. Ethereum på den andre siden prioriterer innovasjon. Og det er først og fremst en plattform eller en infrastruktur for innovasjon. Og filosofien der er move fast, break things. Altså,
direkt i motsetning til bitcoin. Innovasjon, nye spennende tjenester er første prioritet. Og om ting går feil på vegen, så ikke det så sånn nøye, så lenge en er utviklingsorientert og introduserer nye ting. Så her er det ja, enorm forskjell. Vi tar en pause der før vi går videre på Ethereum og ser på ser litt grundigere på systemet. Ok, då börjar vi på att jag ser det några kommentarer i chatten här. Intressant nog Helge, det kostar alltså 1 miljon norska kronor att bli kvalificerad för proof of stake deltagare i Ethereum 2.0. Något så kanske då bevisar då jag var inne på att du måste vara ganska rik för att delta. Och i och med att det är bara de som då får delta och får belöning, så är det en måte att ge de som allt har mycket ändå mer. Och så är det nog en länk till bakgrundsinformation om Ethereum. Så ja, Vitalik Buterin har ju skrivit och snacka om historien om tillblivelsen, så jag har inte sett allt av det, men det är mycket intressant där och då ska jag få delt skärmen igen och så kan vi börja på att då hoppas jag att det ser ja där ni slutar för pausen. Spørsmål om Hal Finney fikk de første bitcoin gratis. Ja, da tror jeg. Jeg tror ikke han betalte noe for det. Nå husker jeg ikke akkurat hvordan var den første om vi kaller dollardenominasjon av bitcoin. Altså den første utenfor, altså den første transaksjonen utenom interne transaksjoner mellom bitcoin deltakere, det var jo en berømmelig pizzakjøpet. Papa Joe Pizza i ja, 22. mai 2010. Det var jo første gang bitcoin ble verdsett utenfor kjøpemiljøet. Men den første transaksjonen, første overføringen av bitcoin mellom bitcoin-brukere, det var mellom Satoshi og Hal Finney. Og det var ikke så sånn lenge et bitcoin startet. I vika, vel i vika eller noe slikt. Ja, vi var kommet her til den store forskjellen i tankesett og utviklingsprioritet mellom bitcoin og Ethereum. Og så viktig å ha dette med i bakhoven når vi ser på både Ethereum og Bitcoin. Da. For disse, den forskjellige ulike filosofien, den gjennomsyrer for så vidt alt. Sentrale komponenter i Ethereum er jo ulike Bitcoin. Så her er jo Bitcoin og Ethereum ganske like. Ethereum er også et node-til-node-nettverk, P2P-nettverk. Det har konsensusregler, så bitcoin, det er ikke like, det er klart, men det er et sett med regler. Og det har en konsensusmetode som i øyeblikket er basert på proof of work. Ethereum bruker en annen hash-algoritme enn bitcoin. De bruker en metode som de kaller ETH-hash, men jeg mener det er en metode som heter Ketchak, eller ja, også noe vel heter SHA-3. Men uansett, viktig er at de bruker en annen metode. Viktig er også at
De bruker en metode som skal være sikrere mot, altså skal være vanskelig å utvikle spesial prosessorer. Så da har de jo for så vidt lykkes med. Det er ikke, det er vel utviklet såkalt ASICs i Ethereum, altså spesial maskinvare for å løse denne hash-oppgaven. Men i mye mindre grad enn i Bitcoin. Det er ikke den samme industrialiseringen i Ethereum-graving som det er i Bitcoin-graving. Ethereum-graving er i stor grad fortsatt basert på grafikkort. Noen må korrigere meg hvis dette, hvis jeg har Ethereum-kjennere her. Men jeg mener det fortsatt er dominert av grafikkort, GPU, grafikkprosessorer. Dette har flere følger. Det ene er jo at gravingen i Ethereum er mer decentral og distribuert enn i Bitcoin. I hvert fall vil jeg gå ut ifra det. Jeg tror det er tilfelle. Ulempen er jo at det er en mye mindre effektiv graveprosess. Altså, hver hash-operasjon i Ethereum krever mye, mye mer energi enn tilsvarende i Bitcoin. Så Ethereum er lite energieffektivt sammenlignet med Bitcoin. Jeg har sett tal på som antyder at selv om det blir litt sammenlignet med eple og pære dette, men Ethereum hash syklus av hash-operasjoner er opp mot 50 ganger, krever 50 ganger mer energi enn en hash-operasjon i Bitcoin. Nå var vi inne på at Ethereum de har planer om overgang til proof of stake. De er delvis kommet i gang med, da, med den begynnende Ethereum 2.0. Og du kan alt nå, hvis du har 32 ether, eller cirka 1 million norske kroner, så kan du alt nå delta i den staking, som det heter på oss som dårlig norsk. Altså, ja, delta i proof of stake-konsensusen. Da låser du fast, ja nei, du sender vel Ethereum, men det etter til den nye blockchain, altså nå er det under oppbygging, hvis jeg ikke tar feil. Bare en viktig ting her for meg, for lete konsensusregler og metoder. Konsensusregler er noe annet enn konsensusmetode. Bare vær klar over det. Konsensusreglene, det er jo de reglene som gjelder i systemet for å godkjenne nye blokker. I Bitcoin for eksempel at blokkstørrelsen ikke er mer enn 1 megabyte fysisk. Det er en konsensusregel, mange andre også, men bare for å nevne en. Konsensusmetoden, det er proof of work i Bitcoin, og for så vidt Ethereum fortsatt da. Så hold disse to avskilt. Konsensusregler er noe annet enn konsensusmetode. All samhandling med, i Ethereum er basert på transaksjoner, slik som i Bitcoin og slik som i alle andre kryptovaluta. Ethereum er en såkalt state machine. Det er litt vanskelig å forklare her, men det er altså det er i maskinen som holder oversikt over status til enhver tid. Jeg kan for så vidt si at det er det samme i Bitcoin også, selv om de skiller seg litt på det området. Det har en underliggende datastruktur med blockchain og bruker en database som heter LevelDB, samme som Bitcoin bruker. Og det er Google som står bak den databasen. Dette er bare måten data blir lagret på. I motsetning til Bitcoin, så stort sett så bare ha en klient. Altså, når du tar i bruk Bitcoin, når du laster ned Bitcoin-programvaren og
blockchain, så laster du ned Bitcoin Core-programvara. Det är ingen andra klienter i Bitcoin. I Ethereum är det flera att välja mellan. Igen, gjenspeilar det något av utvecklingsfilosofien och skillnaden mellan Bitcoin och Ethereum. Satoshi var vad som upptäckten. Ja, Bitcoin har flera klienter. Ja, det är sant. Men nästan alla brukar Bitcoin Core. Satoshi var vad som upptäckten av att det är en fara, det är en risiko att ha flera implementationer, alltså flera varianter av Bitcoin-protokollen. Alltså då skiljer ju också Bitcoin och Ethereum sig på den måten att i Bitcoin så är det Bitcoin Core-programvara så är protokolldefinitionen egentligen. Men i Ethereum så har du en formell specifikation, du har en protokollspecifikation och så har du olika implementationer av den specifikationen. Den vanligaste heter Get eller Go Ethereum. Och Go, så en del av vilka klarar det, är ett programmeringsspråk. Igen, Google står bak. Så den klienten är programmerad i programmeringsspråket Go. Det är den, väl den mest brukte. Och så har du en annan som heter Parity, som också är mycket brukt. Det är två. Jag vet inte hur mycket, men de två står för storparten av Ethereum-klienterna. Och du har också andra. Ja, Satoshi var motståndare av flera klienter. Och grunden var att han, hen mente att det då ville vara en fara för splittelse i systemet. Alltså, de olika klienterna. Så då var utvecklade med olika verktyg, var olika, ville kunna tolka konsensusreglerna olikt. Och därmed så ville du kunna uppleva splittelse, omotiverad splittelse i blockchain. Alltså flera klienter ökar faran för splittelse. Detta har vi till fulle sett i Ethereum, där det flera gånger har varit splittelse, fördi det har varit förskillnad i implementering av nya funktioner. Så valgfrihet i klienter, det kommer med en ganska hög pris. Men Ethereum har valt att göra det på den måten. Jag må också säga något om att köra en full node. Alltså i Bitcoin så lastar du ner programvaran och fullständig blockchain. Och första gången du gör det så må du ha plats till hela blockchain. I ögonblicket i överkant av 400 gigabyte. Senare kan du trimma väck stora delar av den, men första gången du lastar ner så må du ha plast i hela. Det är ett viktigt mål för Bitcoin att ha så många fullnoder som möjligt. Och därmed är det viktigt att hålla blockchain på en acceptabel størrelse. Prøve å ikke la den esa ut. Dette var jo den viktigste grunnen til at så mange var imot å øke blokkstørrelsen. En øke blokkstørrelse vil det da automatisk føre til mye øke i blokkjedestørrelsen. Ethereum er annerledes her. Det har jo ikke det samme, den har jo en helt annen begrensning i blokkstørrelse. Har egentlig ingen, fysisk sammenlignbar begrensning i størrelse som Bitcoin. Blokkstørrelsen i Ethereum er begrenset av andre ting enn fysisk, altså antall megabyte. Og det betyr at Ethereum blockchain, den är gedigen sammanlignad med Bitcoin. Den är mer än 10 gånger, jag vet inte om någon vet hur stor den är egentligen, men den är mer än 10 gånger större än Bitcoin.
hvis du skal laste ned absolutt hele. Dermed er det mange færre fullnode brukere i Ethereum. Og i Ethereum opererer med ulike varianter av blockchain, full blockchain og andre varianter der blockchain har vært trimmet for at det skal være bli plass på en PC. Men alle varianter der du tar vekk en del av blockchain, der er du på en eller annen måte avhengig av å ta for gitt at du får då inte checka alla transaktioner från starten av. Så du oavsett så vill du då vara avhängig av att andra har gått god för att detta stämmer. I Bitcoin är det överordnat slagordet don't trust, verify. Inte stol på någon, check själv. I Ethereum är det inte samma motto. Da må du, hvis du vil tørre en fullnode i Ethereum, må du faktisk stole på andre. Med mindre du har enorm diskplass i rådighet. Ja, det en fin referanse til Satoshi, som da kommenterte ideen om flere klienter, så det var en dårlig idé ifølge henne. Men gjennom Ethereum-funksjonen, altså Ethereum har også en kryptovaluta. Alle åpne, vilkårsløse, altså public permissionless blockchain må ha en innebygd valuta. Så vi på när vi så på öppna och kontrollerade blockchain. Valutan i Ethereum heter Ether. Så det är säkert klart med. I tillägg har Ethereum något vi kallar gas, alltså drivstoff. Så det är en egen målenhet inom det systemet för att räkna ut hur mycket olika programinstruktioner kostar. Vi kan inte säga transaktioner här, för då måste vi huska på att Ethereum är en plattform för smarta kontrakter. En smart kontrakt är rätt och slett bara programkode. Så Ethereum är en plattform för distribuerade, decentrala programsnuttar, programkode. Och för att köra det programmet så är det lagat, är det infört något som heter drivstoff, gas. Där kvar, alltså alla olika instruktioner i Ethereum programvaran eller plattformen har sin kostnad i form av gas. Vi ska se lite på det. Först, minsta enhet i Ethereum eller Ether kryptovalutan, den heter VAI. Hoppas att det är VAI DAI. B-Money. Och det är ett, alltså TI-18 VAI är en Ether. Och då ser jag att Ether är avskilligt mer findelt än Bitcoin. Det är ganska små enheter vi snackar om här. Och det är väl ingenting så vitt jag vet så är prisa i VAI. Ja, kanske med de gebyrer som nu är så kanske det börjar bli det. Men stort sett så är det i atskilligt större enheter än den minsta enheten här. Men inad i Ethereum så blir det hanterat som VAI. På samma sätt så inad i Bitcoin blir det opererat med Satoshi. Ingenting som heter Ether inne i Ethereum-plattformen. På samma måte så är det ingenting som heter Bitcoin inne i Bitcoin-programvaran.
Gass, det altså gass, ja, altså drivstoff for å utføre program i smarte, altså smarte, utføre smarte kontrakter, utføre programinstruksjoner i smarte kontrakter. Det er en målestokk for ulike, ja, som jeg sa, ulike instruksjoner. De er priser i, å legge sammen to tall, det er så og så mange gass. Å multiplisere to tall, det er så og så mange gass. Det er en video som jeg anbefaler dere å se på, som forklarer dette. Jeg hadde tenkt å vise den, men jeg tror ikke jeg bruker tid på det nå. Vi kan se på den etterpå, for den viser hvor sånn greit sammenhengen mellom drivstoff, altså gass, og eter. For du betaler jo drivstoffet med eter. Men dette er to uavhengige ting, og det er jo grunnen til at operasjonene ikke er priset i eter, er jo at du vil ha et fast forhold mellom programinstruksjoner og drivstoff, hvor mye drivstoff som kreves for å gjøre en programinstruksjon. Mens den variable delen er jo kursen på eter. Og helt nye her, dette er klippet ut fra CoinMarketCap, så da gir ulike opplysninger om kryptomiljøet. Her ser de at det er en variabel her som heter ETH Gas, og da er da dagens bensinpris i Ethereum. Den, jeg vet ikke, jeg tok han ut en, i, for en eller to dager siden, og da sier de at da var den 88 gigabyte, altså giga, en milliard vei, altså 10 i 9. vei, og 88 gigabyte, og da betales for for en gass, en bensinoperasjon. Ta en titt på YouTube-videoen, så blir dette forklart mye bedre enn jeg klarer det nå. Hvorfor må, vi har jo ikke noe lignende i Bitcoin. Bitcoin har vi bare et gebyr, så du står fritt i å sette selv. Du kan sette det til null. Da vet vi at da kan det, du kan risikere da at transaksjonen din ikke blir plukket opp på en graver. Men du kan for eksempel sette den til 1 satoshi, så er det minste i selve on-chain bitcoin-system. Og da kan transaksjonen din bli plukket opp. Hvorfor har Ethereum innført det her med drivstoff? Ja, det står jo her da. Så, kanskje unødvendig å spørre om, men Ethereum har et fullverdig programmeringsspråk, eller støtte for fullstendig programmeringsspråk. Det som heter Turing komplett. Altså alle typer programmeringsinstruksjoner, alt du kan uttrykke i et programmeringsspråk, kan du gjøre i Ethereum. Da kan du ikke i Bitcoin. Bitcoin har et voldsomt begrenset programmeringsspråk og støtte for programmeringsinstruksjoner. Primitivt, med vilje. Fordi når du har alle muligheter til å uttrykke ting i et program, så har du også alle muligheter til å gjøre feil. Og Satoshi var opptatt av sikkerhet og desentralitet, som vi vet. Og sikkerhet trumfer da fleksibilitet. Ethereum, på den andre siden, prioriterer fleksibilitet framfor sikkerhet. Men når du har alle muligheter til å gjøre feil, så vet du jo da at det er fort gjort å lage et program som da har
uante konsekvenser. For eksempel går inn i evig lykke. Og da vil det jo hele Ethereum stoppe opp hvis det skulle skje. Du er nødt til å ha et eller annet som begrenser slike feil. Det er den ene feil i programkoden. Det andre er drivstoffet og drivstoffgrenser. Den gjør at du kan stoppe spam og det som heter denial of service, altså angrep mot systemet, vil du kunne stoppe. Fordi alle smartkontrakter, alle program som blir lagret på Ethereum blockchain, de har en viss, det krever visst mye drivstoff, visst mye gass for å bli kjørt. Og hvis du ikke har så mye eter som skal til, så stopper programmet. Programmet stopper når den grensen er nådd. I noen tilfeller så får du pengene til eter tilbake, i noen tilfeller får du ikke tilbake. Så her kan du også faktisk miste penger, altså miste eter. Men det er nødvendig for Ethereum å ha en slik begrensende faktor, så da gas, drivstoff. Ja. Mer om de viktige forskjellene på Bitcoin og Ethereum. Begge to er åpne, vilkårsløse, public permissionless. Valutaen er Ether, og så vil VAI i Ethereum, den motsvarende Bitcoin og Satoshi. Begge bruker for tiden proof of work. Ulike hash-metoder. Blokkintervallet i Ethereum er jo atskillig kortere enn i Bitcoin. Det er kun 14-15 sekunder mellom blokken mot 10 minutter i Bitcoin. Og intuitivt så vil jeg tro at ok, Ethereum har mye større kapasitet enn Bitcoin. Men slik er det ikke. Teoretisk sett så har Ethereum omtrent den doble kapasiteten av Bitcoin. Ethereum bruker et kontoprinsipp for å holde styr på antall eter, eller da, egentlig antall vei. Der Bitcoin bruker UTXO, Unspent Transaction Output, to ulike måter å håndtere valuta. Balansen på. Ethereum har støtte for Turing-komplette programmeringsspråk. Altså den interne programtolkeren i Ethereum, som heter Ethereum Virtual Machine, EVM. Den har støtte for alle typer instruksjoner. Da har ikke Bitcoin. Bitcoin mangler for eksempel støtte for typiske programløkker. For de som har drivet litt programmering, så kan det da være while, do type instruksjoner. Altså en instruksjon som får da du går gjennom i løkka og prøver ut ulike verdier. Slike instruksjoner kan være farlige fordi de kan gå inn i evige løkker. Og så de kanskje også vet, er det noe som heter the halting problem. Altså egentlig et viktig matematisk prinsipp som har anvendelse i datavitenskapen. Og det er at det er helt umulig å si på forhånd om et program vil avslutta på normal måte eller ikke. Du kan aldri garantera at et program ikke går inn i en eller annen slags evig løkke eller ikke avslutta på normalt vis. Dette er bevist matematisk. En av de store og viktige matematiske gjennombruddene skjedde på begynnelsen av 1930-tallet,
Det var bevist av flere, blant annet Turing selv, men også av en tjekkisk matematiker som heter Kurt Gödel. Et voldsomt viktig hending i matematikken, helt på å rive vekk hele fundamentet. Så i seg selv er en fantastisk historie, men vi kan dessverre ikke bruke mer tid på det. Men altså, the halting problem. Du kan ikke på forhånd si om et program vil oppføre seg så forventet. Og dermed må du også inn med begrensninger, slik som Ethereum har gjort, med å sette grenser for hvor lenge et program kan kjøre, før du må tvinge deg til å stoppe. Utviklingsfilosofien er radikal i Ethereum, og han er konservativ i Bitcoin. Og primær målsetting kan uttrykkes som world computer, altså en verdensmaskin for Ethereum. Mens den i Bitcoin er den beste formen for penger, altså digitale kontanter, tillegg til et pengesystem, et monetært system. Smarte kontrakter er viktig i Ethereum, og kanskje da Ethereum er mest kjent for. Og det er et begrepp som var lansert av en kar som heter Nick Szabo, kjent figur i kryptovalutamiljøet. Han er en av de som har bidraget til, egentlig til framveksten og Bitcoin også. Og det er en god del for folk som tror at Nick Szabo er Satoshi Nakamoto, men ja, vi vet jo ikke hvem Satoshi Nakamoto er. Men Nick Szabo, han lanserte begrepet smarte kontrakter i, jeg tror det var i 1997, lenge siden. Og det var et forsøk på å formalisere juridiske kontrakter i form av et dataprogram. Nick Szabo lanserte også BitGold, som kan kalles en forløper for Bitcoin. Da gjorde han noe senere enn smarte kontrakter. Men det var jo egentlig en oppfølging av det arbeidet han drev med på 90-tallet. En smart kontrakt er et program. Det er et dataprogram, rett og slett. Og det er et program som blir lagret på Ethereum blockchain. Programmet, den smarte kontrakten, blir startet når visse ting skjer. Og visse ting, da kan være at det blir sendt en transaksjon til den smarte kontrakten, eller at den smarte kontrakten ligger og, om du vil, lytte på ting og sette i gang når en viss tilstand er oppnådd, eller et eller annet skjer, så oppfyller de krav som ligger i smarte kontrakten. Så det kan være interne ting i, på Ethereum blockchain, eller det kan være eksterne ting som setter i gang en smart kontrakt. Nå blir jo smarte kontrakter brukt om absolutt alt nesten av program på blockchain, og slik sett har de mest litt av den opprinnelige meningen. Det var jo et juridisk utgangspunkt Nick Szabo hadde, man formulerte dette i sin tid. Nå er smarte kontrakter rett og slett bare program på blockchain. Og så må vi også fokusere på her at når et smart program blir sett i gang, så det blir det kjørt av alle som driver en full node. Og da kan jeg tenke deg at dette her er ganske lite effektiv bruk av maskinkraft. Men igjen da, grunnen er at det skal være ustoppelig, altså det skal være mest mulig sensurfritt og ikke mulig å gripe inn. For hvis ikke, så var det jo selvsagt mye, mye mer effektivt å kjøre disse smarte kontraktene på en sentral datamaskin. Selvsagt var det da. Men det er altså andre motiv for å gjøre dette.
Men det er en ekstremt lite effektiv måte å kjøre program på, bare så vi klarer det. Men det kan du også si om Bitcoin-nettverket. Det er på sett og vis lite effektivt hvis du ser på antall transaksjoner, kapasitet, men det er ikke det som er hovedsaken. Det primære er noe annet. De smarte kontraktene kan brukes til å lage desentrale applikasjoner. De brukte til å lage det, og de blir kallet dApps i Ethereum og LS også. Og en desentral applikasjon er for så vidt noe mer enn bare en smart kontrakt. Vi må tenke oss, da må vi tenke i ny type webtjeneste. Tradisjonelle webtjeneste i sin enklaste form, det er en front-end, altså det du ser i nettleseren din. Så da snakker med et API, altså et programmeringsgrensesnitt, så igjen snakker med en database, stort sett i botten. Dette er den enkle formen for tradisjonelle webtjenester, dagens modell. Og den er klient-tjenerbasert, altså server i midten, klient-server. En desentral applikasjon, den har en en frontend i form av et webgrensesnitt. På samme måte så en tradisjonell et tradisjonell webtjeneste. Men i stedet for den API-en så har den en smartkontrakt. Altså smartkontrakten er API-en. Og i stedet for database så har den da en blokkjede i bakkant i bakgrunnen. Den kan også kombineres med desentral lagring. Altså en lagring der data blir spredd på mange uavhengige noder. Kan da, men trenger ikke være, trenger ikke. Så det kan være ulike grader av desentralisering her. Men dette er grunnlaget for det som nå heter Web 3. Dette med Web 1, Web 2, Web 3 er jo mye misbrukte begreper, men fordi det forandrer stadig meningsinnhold. Men i dag, per i dag, så mener vi med Web 3, den desentrale webben bygd på blockchain-teknologi. Der Ethereum, vil jeg si, står i spissen for utviklingen. Det er dagens Web 3. Spørsmålet i chatten her om Uniswap. Uniswap er en smartkontrakt. Ja, det er det jo. Så langt jeg forstår. Og hele DeFi, altså desentral finans, er jo bygd på smartkontrakter. Ethereum White Paper, selve introduksjonen her er viktig. Pluss da hovedinnholdet, hovedelementet som vi ser nå har gått gjennom. Men gir en god beskrivelse av Bitcoin, og det er interessant å se på de manglene som blir beskrivet i slutten av introduksjonskapitlet. Bitcoin mangler et Turing-komplett programmering, og det er helt bevisst. Det er mangler ved UTXO-modellen ifølge Vitalik Buterin og de andre i som står bak dokumentet. Det de kaller value blindness. Altså, en UTXO den er best sammenlignbar med fysiske kontanter. Tenk deg hva pengesedler som blir mer og mer sjeldne. Men en 100-lapp, en 200-lapp, en 500-lapp UTXO er akkurat på samme måte. Du må bruke hele seddelen. Du kan ikke kløppe en 200-lapp i to og si at ok, her har du 100 kroner. Det er på en måte selvsagt, sant? Men akkurat på samme måte med en UTXO. Du må bruke hele. Og så må du gi tilbake vekslepenger hvis det er nødvendig.
Samtidig så er det det som blir kallet value blindness, altså sånn, det er alt eller ingenting. Det er litt vanskeligere med en fin kalibrering av beløp, og det er vanskeligere å gjøre ting som du kan gjøre i Ethereum med kontomodellen. Og en annen side av dette er jo at han mangler den tilstands... ja, mangler skikkelig tilstand, altså den state... så då Ethereum har igen då UTXO allt eller ingenting. Och en UTXO en ting är att han är blind för alltså value blindness, men han är också blind för omgivelsen. Blockchain blindness så blir kallad i Ethereum white paper. Det vill säga han kan inte, han vet en UTXO vet ingenting om de andra ting på blockchain, kan inte göra sig nytta av andra variabler i blockchain. Slik Ethereum kan. Og det finnes det som heter metaprotokoller. Tidlige varianter av så vidt off-chain. Andre lag på Bitcoin. Først det var noe som heter Mastercoin. Senere ble det til Omni. Og system heter Counterparty. Det var forsøk på, var tidlig forsøk på å bruke Bitcoin blockchain til andre ting enn kun sende Bitcoin rundt omkring. Og så rett og slett bygge andre løsninger oppå Bitcoin blockchain. Det finnes en valuta som heter, en stabil valuta som heter Tether, så de helt sikkert har, eller de kanskje har hørt om, det er den mest populære stabilvalutaen, og i stabilvalutaen, vi skal ta en egen, vi skal ta det begrepet grunnrikt senere, men en stabilvaluta er en valuta som holder, som prøver å holde verdien fast mot en kjent fiat-valuta, stort sett dollar. Tether var den første, og den var først bygd på bitcoin, oppå det som heter Omni-nettverket. Finns det fortsatt då, men efter kort så har Ethereum overtaket som den viktigaste blockchain för Tether. Och Tether finns då på andra blockchain än Bitcoin och Ethereum. En Ethereum-konto den innehåller nonce på samma måte som Bitcoin, men noncen i Ethereum den fungerar på en annan måte. Det är en täljare för att hålla styr på antal transaktioner, att inte en transaktion ska bli brukt om igen. Så det är en form för värn mot dubbelbruk. Man har en etherbalans. Man har en kontraktkode, kan ha. Och man har en lagring. Det är alltså innehållet. Och det är två typer av Ethereum-konto. Det kan vara externa. Då virkar det omtrent som en bitcoin UTXO, bortsett fra at det ikke UTXO, men en balanse. Altså, bli kontrollert med noen sin private nøkkel, samme måte som Bitcoin. Eller kontoen kan være kontraktbasert, og bli da kontrollert med koden i smartkontrakten. Meldinger i Ethereum-systemet er viktige, og de kan på sin vis kalles transaksjoner, selv om det ikke er helt rett å gjøre det. Meldinger kan være enten eksternt eller internt initierte. Hvis det er eksterne meldinger, så er det mest en vanlig transaksjon, slik vi kjenner i Bitcoin-systemet. Men de kan være interne, og da er det generert av en smartkontrakt. I Ethereum må alle meldinger inneholde data. På mottakeren av en Ethereum-melding så kan det være en smartkontrakt, kan returnera ett svar. Och då får du något som egentligen fungerar som en funktion i programmeringssammanhang. Tillsammans så ger detta då Ethereum många fler möjligheter än Bitcoin. Och då har vi gjort att Ethereum har varit brukt till många typer av experiment.
Det første var vel, første bruken var jo da å lage nye token, eller nye valuta oppå Ethereum-blokkjøen i form av smarte kontrakter. Da finnes det jo flere 100 000 ulike token oppå Ethereum. For så vidt det egne valutasystem. Var så vidt inne på at programkoden i Ethereum den blir tolket, og intern i Ethereum blir tolket, og de sier Ethereum Virtual Machine. Det mest brukte programmeringsspråket når du skal lage smarte kontrakter heter Solidity. Det er utviklet av førnevnte Gavin Wood. For de som driver med programmering, som minner språk om JavaScript. Det tilsvarende programmeringsspråket i Bitcoin heter Script og er et superenkelt programmeringsspråk. Helt til slutt tror jeg her med... Nei, jeg lurer på om jeg bare venter med denne til neste gang. Jeg skal ta, dra fort gjennom Ethereum-tidslinje, altså vi hadde nye token som var den første bruken av Ethereum egentlig. Så kom det i bølgen med det som heter ICO, altså Initial Coin Offerings, så gikk helt bananas i 2017-2018. Det var samlet inn milliarder dollar i mer eller mindre suspekte prosjekt. Ganske vilt, men som i alle slike eksperimentering, det er jo en kjerne av interessante ting. Framveksten av stabil valuta, en entitet som først ble implementert på Bitcoin, men som senere kom på Ethereum. Og de fleste andre stabil valuta bruker Ethereum, så vi hadde en farsopp som heter CryptoKitties i 2018, en slags online-spill basert på Ethereum. Klarte då att tvinga Ethereum blockchain i knä på grund av överkapacitet, alltså överbelastning. Och på många sätt så var det en försmak på det man kallar NFT, non-fungible tokens. För det var CryptoKitties, då var det kattungan, virtuella kattungan. De var ju i sitt väsen non-fungible tokens. Siste par år så har DeFi, altså decentral finans, vært superhett på Ethereum, er det fortsatt enorme mengde penger som går inn i disse systemene. Uniswap var nevnt her, en av de viktige DeFi-systemene. Og akkurat nå er det kanskje NFT som er... de mest hype, altså det er jo kanskje det har nattoppen, jeg vet ikke, det er helt fullstendig vilt. Der er ganske mye merkelig ble omsett på til store summer, stort sett eierskap til kunst, for eksempel digitale steiner kan du kjøpe eierskap til hvis du har lyst til det. Ja. Vi stopper der, og neste gang, mandag, er det litt mer, ikke mye, litt mer Ethereum, og så er det da det store spørsmålet vi skal gi oss i kast med. Hva er nå egentlig dette som heter penger? Da blir det kjekt. Da må de ha god helg, og så skal jeg legge ut presentasjonen, videoen, og svar på, forsøksvis svar på spørsmålet i chatten. De spørsmålene som eventuelt ikke alt er besvart, jeg ser at de er flinke til å svare undervegs, det er også bra. Takk for i dag, og god helg.